Hei dere, velkommen til en ny episode av Kort og godt forklart. Denne gangen skal vi se på en argumenterende tekst som handler om gratis skolemat. Dette spørsmålet har kommet tidligere i norskprøvene på B2-nivå. Bør det tilbys gratis skolemat? Denne teksten er litt annerledes, for jeg har valgt å skrive hva jeg mener, og så har jeg argumentert ut ifra mine meninger. Så da ser du også hvordan man kan skrive en lignende tekst hvor du uttrykker det du mener og argumenterer for det. Først kommer jeg til å lese opp denne teksten her som en modelltekst for dere. Så kommer jeg til å analysere det på forskjellige nivåer. Da setter jeg i gang. Sunn mat og riktig kosthold er viktig for at kroppen skal fungere optimalt. Dette gjelder spesielt barn og unge som er i vekst. I det siste har det vært mye prat om innføring av gratis skolemat. Mange mener at dette er et godt forslag og vil gjennomføre det i alle skoler i Norge snarest. Andre derimot mener at i Norge er det en tradisjon for matpakke. De ønsker å fortsette med denne tradisjonen slik at pengene heller blir brukt til ekstra ressurser i undervisningen. Personlig synes jeg at gratis skolemat er et godt forslag, og i denne teksten skal jeg argumentere for mine synspunkter. For det første er det ikke alle barn og unge som har med seg matpakke hver dag. Dette gjelder spesielt unge som har gått lei av brødskiver og foretrekker heller usunn og kaloririk mat. Ofte ser jeg ungdommer som står utenfor et gatekjøkken rundt lunsjtidene eller handler snacks i matbutikker. Dersom de hadde fått gratis skolemat, ville mange ha benyttet seg av tilbudet. Gratis skolemat kan faktisk samle elevene og skape et fellesskap. For det andre kan man styre barnas kosthold ved å tilby dem et gratis måltid på skolen. Dessverre er det mange barn som ikke får i seg nok grønnsaker og fiber. Derfor kan sunn og næringsrik mat på skolen sørge for at barn og unge spiser sunt minst én gang i løpet av dagen. Det kan også inspirere foreldrene til å fokusere mer på sunt kosthold hjemme. Dessuten vil dette tilbudet redusere sosiale forskjeller, som vi stadig vitner til i dagens samfunn. Når alle får tilbud om samme mat, passer man på at alle barn, uansett bakgrunn og sosialt forhold, får i seg riktig næring. Samtidig forstår jeg at dette tiltaket er ressurskrevende og dyrt. Motstanderne av gratis skolemat argumenterer med at barnas kosthold er foreldrenes ansvar, og at dette tiltaket er sløsing av penger. De vil heller at pengene skal brukes til bedre undervisningstilbud. Alt i alt finnes det både gode argumenter for og imot dette tiltaket. Gratis skolemat har flere fordeler, men det kan bli dyrt og ressurskrevende. Likevel synes jeg at staten har råd til dette tiltaket og bør prioritere det, siden ingenting er viktigere enn barn og unges helse. Så skal jeg analysere dette her på ordnivå for dere først, altså ord og uttrykk. Jeg har valgt å markere noen viktige ord for dere. For det første så tenker jeg et av de viktigste fagordene i forbindelse med mat og helse er kosthold. Og så har jeg valgt adjektivet optimalt, som betyr liksom fungerer best mulig. Så har jeg lyst til at dere skal legge merke til ordet i vekst, ikke sant? Barn er i vekst, og det brukes med preposisjonen i. Og en tradisjon for matpakke, det er en frase du trenger for i en lignende tekst. Altså, ikke sant? I Norge er det en tradisjon for matpakke. Og så har jeg brukt ordet ekstra ressurser. For ressurser, da handler det om penger, men da er det et bedre ord å bruke i stedet for penger. Legg også merke til har gått lei av. Så det er et uttrykk, det å gå lei av noe betyr at du har fått nok. Så ikke sant? Jeg har gått lei av brødskiver, da betyr det at jeg vil egentlig ikke ha mer, for jeg skal spise brødskiver som matpakke. Og så har vi verbet å foretrekke, som er et veldig viktig verb å bruke i forbindelse med alle argumenterende tekster. Ikke sant? Hva er det vi vil? Hva er det vi foretrekker? Når vi vil noe mer enn noe annet, så burde vi heller bruke foretrekke. Usunn og kaloririk er igjen fagord som man trenger. Dette begrepet, samle elevene og skape et fellesskap, det kan man bruke i en lignende tekst.
Jeg har valgt å bruke verbet styre barnas kosthold, altså kontrollere eller liksom forme det sånn som man vil. Og så har vi ordet måltid, så istedenfor å bare si mat, mat, så kan man variere det med måltid. Et måltid, ikke sant? Mennesker spiser som regel 3 til 4 måltider om dagen, så frokost er et måltid. Begrepet få i seg er også litt viktig, altså det vi får inn i kroppen, den er refleksivt. Dessverre får jeg ikke i meg nok D-vitaminer om vinteren, sånn kan man bruke dette begrepet. Så har vi næringsrik, betyr full av næring. Sørge for at er veldig viktig, det vil si vi må passe på at noe skjer. I løpet av dagen er et fint tidsadverbial å bruke. Når er ikke viktig, men i løpet av dagen. Verbet å inspirere, ikke sant, som kommer av inspirasjon. Vitne til, altså når vi ser noe skje konstant, du ser det, så vitner du til det. Og vi vitner til i dagens samfunn at det finnes for eksempel sosiale forskjeller. Legg merke til ressurskrevende, et veldig viktig adjektiv som er laget av presensparticip. Jeg har laget et video som forklarer hvordan man lager adjektiv av presensparticip, ikke sant? Og da har jeg til og med kombinert med et annet ord som er ressurs, veldig fint fagord som jeg har laget, altså som man kan lage for å dekke et viktig tema. Motstanderne av, det her anbefaler jeg dere ofte å bruke. Når du skal skrive en tekst, er det alltid to grupper. Noen er motstandere av dette tiltaket, og noen er tilhengerne av dette tiltaket. Og da sier man så mye uten å måtte si at alle de som er for gratis skolemat, da kan du bare si tilhengerne av gratis skolemat. Alle de som er imot, da sier du bare motstanderne, og da får du et godt og kompakt språk. Legg merke til disse uttrykkene, du trenger dem. Sløsing, det betyr at vi bruker pengene på en ufornuftig måte, at vi på en måte kaster pengene, at vi ikke får noe nytteverdi ut av dem. Undervisningstilbud er også viktig å ha. Ha råd til, det betyr å ha penger eller nok ressurser og økonomi til. Dette som er gult er da på ordnivå og uttrykk. Nå har jeg lyst til å se på setninger. Jeg kan ikke ta alle setningene for dere, men denne setningen her, dersom de hadde fått gratis skolemat, ville mange ha benyttet seg av tilbudet. Dette er det vi kaller en hypotetisk setning. Det betyr at dette her skjer jo ikke i virkeligheten, men vi har en hypotese, en tanke. Den kan du lage med dersom eller hvis. Så må, da får du en leddsetning, komma, og så bruker du da et verb, et modalt verb, ville, ha, benyttet. Altså så må du ha med denne han, og så da perfektum particip. Jeg skal en gang lage et video om hypotetiske setninger på en mer detaljert måte, men legg merke til det. Så har vi en leddsetning til. Når alle får tilbud om samme mat, passer man på at alle barna, uansett bakgrunn og sosialt forhold, får i seg riktig næring. Dette er en meget kompleks setning, hvor jeg starter med en leddsetning, og så har jeg enda en leddsetning til. Bare legg merke til når leddsetning kommer først, komma, og så verb, og så fortsetter man videre. Og dette her er da når alle, det er da en leddsetning som har med tid å gjøre når dette skjer. Da har jeg lyst til å se på grammatikk. Da har jeg brukt fargen lilla. Legg merke til hvordan jeg har brukt sunn. Jeg har brukt sunt og sunt. Her må jeg skrive sunn, fordi mat er da substantiv i hankjønn. Og så har jeg brukt sunt kosthold, fordi da er det intetkjønn. Og så har jeg sagt mange barn og unge spiser sunt. Her er sunt faktisk adverb, så legg merke til, liksom det beskriver verbet å spise. Så når du bruker et av de typiske adjektivordene, men beskriver verb, da må du bruke intetkjønnsformen. Ikke sant? Snakker høyt, spiser sunt, forklarer godt. Både forklarer, spiser og snakker er verb, da bruker jeg adjektiv i intetkjønnsform om dem. Da får vi adverb. Det er det jeg ville understreke når det kommer til grammatikk, men også legg merke til sammensatte ord. Det finnes mange sammensatte ord i det norske språket, så legg merke til at du må skrive skolemat i et ord, gatekjøkken, lunsjtidene,
Matbutikker, det er fort gjort å ikke skrive dem som sammensatt, men gjør det. Når det kommer til setningsstartere og tekstbindere, de er viktige. Det er det som limer teksten din sammen. Da har jeg brukt i det siste, mange mener, personlig synes jeg en fin måte å starte en setning hvor du har lyst til å snakke om egne tanker. Så har jeg begynt å argumentere med for det første, for det andre, dessuten, som er en veldig fin måte å komme med tre argumenter på. Og så har jeg laget et avsnitt for hver av de. Legg merke til dessverre, derfor, dessuten, samtidig, alt i alt, men, likevel. Det er det vi kaller for tekstbindere. La oss se på dette her på avsnittsnivå, dere. På avsnittsnivå så har jeg valgt å komme med 1, 2, 3 forskjellige avsnitt, hvor jeg har tre gode argumenter. Og så har jeg kommet med et avsnitt hvor jeg viser at jeg har forståelse for den andre siden, for hva motstanderne sier. Det er også viktig. Så når du skriver en tekst hvor det handler om dine synspunkter, kom med tre argumenter, og så kom gjerne da et avsnitt hvor du viser forståelse for det motsatte. La oss se på strukturnivå. På strukturnivå har jeg en innledning. Jeg har alltid sagt hvordan du skal lage en innledning. Start med en generell åpen setning, og det har jeg gjort der. Sunn mat og riktig kosthold er viktig, ikke sant? Den er ganske generell. Og så kommer jeg med i det siste. Forklarer jeg liksom at dette her har blitt relevant, så sier jeg mange mener, og så sier jeg andre derimot synes. Nå har jeg skrevet mener her igjen, men du kan variere det med mange mener, andre synes, og så personlig synes jeg. Dette her er innledningen vår. Så kommer vi til hoveddelen, hvor vi har fire gode avsnitt, hvor tre av dem handler om mine argumenter, og ett av dem om det motsatte, og så har vi en avslutning her. I avslutningen har jeg tatt med det viktigste, ikke sant? Det finnes mange fordeler, men at det er ressurskrevende. Og så har jeg likevel avsluttet med hva jeg synes som er egentlig helt greit. Så jeg håper at dette her inspirerer deg til å skrive en argumenterende tekst om dette temaet, eller andre temaer. Du må bare følge disse prosedyrene som jeg viser her, så kan du egentlig i utgangspunktet skrive en argumenterende tekst om de fleste temaene. Lykke til!